Vi har jo 10 spørsmål, vi, Jon. Ja. 10 kjappe spørsmål, er du klar? Ja da. Ja. Bør vi legge til rette for skuterløyper for fritidskjøring i Oppdal? Ja. Skal vi fortsatt ha eiendomsskatt i Oppdal? Nei. Kan du garantere at ingen grendeskule legges ned de neste 4 årene? Nei. Vil FRP at Oppdal kommune selger Oppdal E-verk? Nei. Bør vi samle helsetjenestene i Oppdal og hvor? Ja. Hvor vil du samle dem? Nei, Oppdal Medisinske Senter. Vil FRP innføre parkeringsavgift i Oppdal sentrum? Nei. Skal vi innføre byggeskikkregler i Oppdal sentrum? Ja, til en viss grad. Skal Storlidalen bli en del av stamløypenettet i Oppdal? Ja. Skal vi bygge flerbrukshall i Oppdal de neste 4 årene? Ja. Vil FRP støtte satsing på skolekantine og ungdomsskolen? Ja.